eksamen. Konkurransen du alltid kan delta i på internett på eksamen.no eller her hos oss på SMS. Og er du så heldig å være kandidat, så får du komme opp og konkurrere her under TV-lampene. Vi forlater emnet film for en stakket stund og inviterer neste kandidat i eksamen. Stig Krokstad er 29 år og kommer fra Bergen. Han er skuespiller, sanger og produsent, og favorittemnet det er geografi og historie. Ja, Stig, velkommen til oss. Takk for det. Det er fristende å spørre deg, Stig, med det du holder på med til vanlig, hva er god underholdning? Vanskelig spørsmål, men egentlig så er vel god underholdning alt som gir folk både glede og opplevelse. Hva skal du gjøre om 14 dagers tid? Om nøyaktig 14 dager har jeg premiere på en musical-forestilling som heter Broadway Baby, hvor vi spiller utdrag fra forskjellige forestillinger i Sandvika Teater. Ja, så hvis dette programmet blir veldig dårlig underholdning, så kan vi gå dit og se veldig god underholdning. Det kan jeg garantere. 2,5 timer med full smell. Til verden. Du, vi prøver nå å lage en det lite morsomt stykke underholdning her også. Du må bidra, for du er hovedrolleinnehaver når vi nå skal gå løs på innledende oppgave i det som kan bli eksamen for deg. Jeg skal yte mitt beste. Godt. Oppgaven er grei. Du skal gjennom da 3 nivåer. Første innledende oppgave, som sagt, er 6-delt. Og du tjener 5000 kroner hver gang du prikker inn en rett. Og du straffes med tilsvarende beløp hvis det går deg gærent. Og det kan fort rykke ut hvis du ikke har de to første rett. Sånn er reglene. Føler du deg rede til å gå løs på inn i en oppgave? Vel, man er alltid nervøs når man blir stilt overfor noe ukjent, så vi får bare hoppe i det. Vi hopper i det, Stig. Her er alternativene. Lykke til. A. Nordsjøen. B. Tinnsjøen. Spørsmålet er, hvilken av disse er en innsjø? B. Du sier B. Tinnsjøen. Det er korrekt. Du har 5000 kroner. Oppgave nummer 2. A. Apeltun. B. Bekkemellem. Spørsmålet er, hva er mellomnavnet til AP-politikeren Carita Orheim? B. Bekkemellem. Du svarer B. Bekkemellem. Det er korrekt. Du har 10000 kroner. Lever ikke så farlig nå. Vi går løs på spørsmål nummer 3. A. Lars Lillo Stenberg. B. Frode Alnes. Spørsmålet er, hva het gitaristen som ga gruppa Dance With A Stranger et ansikt, men ikke en sveis? B. Frode Alnes. B. Frode Alnes, sier du. Det er korrekt. Du har 15000 kroner. Det var et spørsmål som var forsøksvis god underholdning. Her har vi spørsmål nummer 4. A. 3. B. 5. Hvor mange Mosebøker er det i Bibelen? B. 5. Du vil ha B. 5. Ja, også korrekt. 20000 kroner er på konto. Her er spørsmål 5. A. Symaskiner. B. Biler. Hvilket produkt forbindes med den svenske byen Huskverna? A. Symaskiner. Du vil ha A. Symaskiner. Ja, også korrekt. Du har 25000 kroner. Siste spørsmål i innledende oppgave kommer her. A. AKP. B. NKP. Hva heter Norges eldste kommunistparti? B. NKP. Du sier B. NKP. Det er også korrekt. Du har 30000 kroner og er blank i runde 1. Blankt, rent, fint bord og alle rett. Herlig. Det er en god følelse. Ja, veldig. Det er det. Fortell om ditt underholdningsliv for øvrig. Hvorfor har du slått inn på den på de skrå bredder? Jeg kan vel si det sånn at jeg har ikke hatt noe valg. Mm-hmm. Jeg ble kastet inn på en teaterscene når jeg var 18 år gammel, for 11 år siden, om noen få dager, og har vært der siden. Ja vel. Og stortrives med det. Mm-hmm. Det finnes ikke noe bedre enn å få lov til å gå på sånne utfordringer og tolke andre skjebner, andre mennesker, og ikke minst få lov til å gi det til noen som sitter ute i publikum. Mm. Hvordan er det å spille hovedrolle her i dag? Det er en helt annen opplevelse. Går veldig mye mer på meg som person, og føles ganske tøft, faktisk. Ok. Vi skal nå ta deg med i hovedoppgaven. Den består også av 6 spørsmål.
Der er det verdt 30 000 hver eneste rette svar du gir. Det er lik den summen du nå har erobret deg. Så den fortjenesten skal du ha av å være god i runde 1. Så i hovedoppgaven koster det altså 30 000 kroner for oss hvis du er god. Men det koster deg 30 000 hvis du svarer feil. Da må vi skjerpe oss. Vi må skjerpe oss. Dette er også en invitasjon til seerne, for i denne delen av konkurransen så kan også du være med på SMS på din mobiltelefon, og det kan du gjøre på følgende måte. Slik deltar du i SMS-konkurransen. For hver oppgave skriver du en X, nummeret på oppgaven og bokstaven for det svaralternativet du mener er riktig, og sender til 1960. For den tredje oppgaven ser det for eksempel slik ut. X3D. Når Trygve leser spørsmålet, har du like lang tid som deltakeren i studio til å svare. Det vil si 30 sekunder. Det koster 20 kroner å delta totalt, og premiepotten er på 10 000 kroner. Gjør deg klar nå og skriv X1 for den første oppgaven som kommer. Skulle være rimelig greit til. X1, mellomrom og bokstav for det du mener er rett. Og alle som har 6 av 6 rette i det følgende, altså, deler premiepotten på 10 000 kroner. Og er du alene om den? Ja, pen sum. Ok, Stig, føler du deg klar til å gå løs på hovedoppgaven? Vel, det er igjen bare å hoppe i det, for her aner vi ikke hva som kommer. Vi hopper i det. Her er alternativene i spørsmål X1. A. Fingersopp. B. Fleinsopp. C. Riske. D. Vokssopp. Og E. Kremle. Hvilken norsk sopp inneholder de hallucinogene stoffene psilocybin og psilocin? Jeg vil i utgangspunktet si B. Fleinsopp, for det er den jeg vet som er hallucinogerende. Ja, vi merker av den. Kremle er matsopp. Riske er vel også matsopp. Fingersopp og vokssopp kjenner jeg ikke, så jeg blir stående på B. Fleinsopp. Ok. B. Fleinsopp står vi på. Resonerer godt for deg selv og dine SMS-kolleger der ute som prøver å tenke det samme. Og vi skal ikke nå avsløre om du er veileder eller villeder. Fasiten kommer ganske snart. X2. Og da er det opp til dere der hjemme å henge med. X2 mellomrom og bokstav for det dere mener er rett. Her er alternativene, også for deg, Stig. A. Prins av Kent. B. Prins av Wales. C. Hertug av York. D. Hertug av Edinburgh. Og E. Jarl av Essex. Spørsmålet er, hvilken titel har den britiske prins Andrew? Han er C. Hertug av York. Prinsen av Wales er jo Charles. Prinsen av Kent er den berømmelige Michael. Hertugen av Edinburgh er vel prins Philip. Og Jarlene av Essex aner jeg ikke hvem er. Men jeg tror bestemt at det er C. Hertug av York. Ja vel, du tok hele det britiske monarkiet i gjennom samme pust. Ja, like greit å ramse dem opp. Du vil ikke endre? Nei, jeg står på C. Hertug av York. Du står på C. Hertug av York. Ok, X3. Og da er det igjen opp til deg å henge med der hjemme på SMS. X3 for deg, Stig. Og så har disse alternativene A. Vindstyrke. B. Temperatur. C. Hardhet. D. Jordskjelvstyrke. Og E. Væskers densitet. Hva måles etter Mohs skala? Det var et veldig godt spørsmål som jeg overhodet ikke aner svaret på, så her må vi gjette. Vindstyrke måles jo i knop, temperatur i Fahrenheit eller Celsius, altså grader. Hardhet. Jordskjelvstyrke er jo i Richter-skala, så enten hardhet eller væskers densitet. 5 sekunder. Ikke enkelt, men jeg skyter på C, hardhet. Du skyter C, hardhet, i det klokka teller mot null. Og X3 er gått inn i historien som ditt endelige svar på spørsmålet, i det vi åpner for X4. X4 handler om, for dere der hjemme, lik det det handler om for Stig, følgende. A. Emilio Zapata. B. Augusto Sandino. C. Fulgenico Batista. D. Daniel Ortega. Og E. Anastasio Somoza. Spørsmålet er, hva het den kubanske diktatoren som ble styrtet av Castro i 1958? Han het Fulgenico Batista. C.
Daniel Ortega var sandinistlederen i Nicaragua. Somoza var en annen diktator. Ja, diktatorer i hele gjengen her. Zapata ledde den meksikanske revolusjonen. Mens Batista ble kastet av Castro-broren. Er du historielærer også? Nei, jeg er bare veldig interessert i det. Du føler at du er sikker i din sak på at C er det rette? Jeg er ganske sikker på at Batista ble kastet av Castro, ja. Så vi sier C. Vi sier C i det vi forlater X4. Og nå skal vi over til X5. Ok, Stig. Her er alternativen. A. Armenia. B. Ukraina. C. Aserbajdsjan. D. Kasakhstan. Og E. Georgia. I hvilket land er Tbilisi hovedstad? Den er jeg ganske sikker på, for det er E. Georgia. Jeg var nemlig på skole i Danmark for noen år siden og hadde to georgiske gjestelærere som var fra Tbilisi. Ja vel. Så den setter jeg hardt mot hardt på. Jeg skal ikke si, skal vi vedde? E. Georgia. Det blir ditt svar, ja. Mm-hmm. Hvis du har rett i alt dette her, så har du en god veileder for sms'erne. Det er helt klart. Ja, hvis jeg har rett i alt dette, så er det jo hyggelig å dele. Ja, ok. Det var X5. X6. Siste spørsmål i hovedoppgaven for dere, før vi avslutter sms-konkurransen. Og før vi skal se om du skal opp til eksamen, Stig. E. Anne-Marie David. B. Sandra Kim. C. Corinne Hermes. D. Marie Myriam. Og E. Céline Dion. Hva heter den lille belgiske tenåringen som vant Melodi Grand Prix i 1986 med Jamé La Vie? Det var Sandra Kim i Bergen med Jamé La Vie. Som vant da. Hun var egentlig 15 år og var for ung til å være med. Mens Céline Dion var med for Schweiz i 88. Og disse andre er jo da kjente franske Grand Prix-vinnere fra ymse fransktalende land fra 60- og 70-tallet. Ok. Jeg hører hva du sier. Så får du se om fasiten er rett. Vi har merket oss at du mener at det er B. Sandra Kim i alle fall. Da er denne runden over. Hovedoppgaven er gjennomført for deg. Ok, det har vært en spennende runde, hovedoppgaven. Og det føles litt rart å dra fasiten for deg etter en del foredrag om diverse emner. Her kommer fasiten, Stig. Og nå skal vi gi den både for deg og for sms'erne der hjemme. Det lønner seg å være så sikker. Vi får se. Hvilken norsk sopp inneholder de hallucinogene stoffene psilocybin og psilocin, spurte vi om. Du sa B. Fleinsopp. Det er korrekt, og du har 60 000 kroner. X2. Hvilken titel har den britiske prins Andrew? Vi har fått høre av deg hele kongerekka og mer til i det britiske monarkiet. Du sa se hertugen av York. Det er også korrekt, og du har 90 000 kroner. X3. Hva måles etter Mohs skala? Det visste du ikke, så du sa se hardhet. Og det var korrekt. X4. Hva heter den kubanske diktatoren som ble styrtet av Castro i 1958? Du har vært igjennom alle diktatorer i dette spillet og mer til. Du svarte C. Fulgen Nico Batista. Og det er korrekt. Du har 150 000 kroner. X5. I hvilket land er Tbilisi hovedstad? Du vet mer om Tbilisi enn meg. E. Georgia, svarte du. Det er korrekt, og du har 180 000 kroner. X6. Den lille jenta som sang vakkert i Melodi Grand Prix i 1986. Mener du i rosa trikot var B. Sandra Kim? Det er korrekt, og du har erobra 210 000 kroner. Denne mannen kan nå helt til topps på 420 000 kroner i eksamen. Den eksamen skal Stig opp til i morgen på samme tid på denne kanal. Og du kan alltid se eksamen.no hvis du vil konkurrere og vinne penger på internett. Tusen takk for at du så. Trygve Rønningen er eksaminator også i morgen 18.30. Da er det tid for et gjensyn med Mike og de andre ved rådhuset i Spin City. Nikki har fått en ny venn ved kontoret, mens Mike forsøker å innynde seg en rik, potensiell bidragsyter for fremtiden, nå som valgkampen snart er over og pengesekken tom.
dette er eksamen, og hvis du ikke er med her i studio og konkurrerer, så kan du alltid konkurrere på eksamen.no. Dette er ikke en hvilken som helst eksamen, for i kveld har vi en kandidat som er én oppgave unna toppremien 420 000 kroner. Og kandidaten kommer her. Stig Krokstad er 29 år og kommer fra Bergen. Han er skuespiller, sanger og produsent, og favorittemnet det er geografi og historie. Ja, Stig, velkommen tilbake til oss. Takk for det. Det var spennende i går. Veldig spennende. Du kan jo fortelle selv hvordan det gikk. Du fikk 12 oppgaver. Jeg fikk 12 oppgaver og snublet meg gjennom dem på et vis og klarte alle sammen, så jeg sitter med 210 000. Ja, det var veldig beskjedent sagt at du snublet deg gjennom dem. Vi skal straks komme tilbake til det, Stig. Vi skal bare rettlede våre TV-serier i hva eksamen handler om. I den innledende oppgaven får kandidaten 6 spørsmål med 2 svaralternativer som besvares med 5 sekunders svartid. Maksum er 30 000 kroner. Hovedoppgaven har også 6 spørsmål, men med 5 svaralternativer. Svartiden er 30 sekunder, og maksum er 210 000 kroner. Under selve eksamen er det kun 1 spørsmål som skal besvares, og bestått eksamen belønnes med opp til 420 000 kroner. Du hørte riktig, og det gjorde du også, Stig. Man sa 420 000 kroner. Helt utrolig. Og måten det skjer på, det er veldig enkelt, fordi at i eksamen, hvis du kommer så langt som du har gjort, på 210 000, så dobler vi til selve eksamen. Så med et lite plingeling, så er du nå oppe i 420 000 kroner, summen du i kveld skal konkurrere om. Nå begynner det å bli skummelt. Det er veldig skummelt. Det er veldig mye penger, og det er et nådeløst spill som kan ende veldig godt for deg. Vi håper. Vi håper. Jeg skal gjøre mitt beste i hvert fall. Vi håper også det, å krysse fingre for deg. Du, Stig, hvis du vinner så mye penger, hva skal du bruke de til? Litt av hvert. Jeg skal betale gjeld, kjøpe meg en ny sofa. Jeg skal ha min første ferie på 3 år. Ja vel. Etter riktig nok at jeg har hatt premiere om 14 dager på Broadway Baby i Sandvika Teater. Og så skal jeg vel kanskje unne litt godt på familie og venner også. Ok. Vi får se da hvor mye det ender i til slutt, for du skal altså nå opp og prøve å få tak i disse 420 000 kronene. Du skal selv, Stig, få påvirke hva vi skal teste deg i eksamen. Du får nå 5 bokstaver opp foran deg. De 5 bokstavene skjuler 5 kategorier, 5 eksamensemner. Seerne ser hva emnet er, du gjør ikke det. Skal vi drodle litt over hva du har lyst til å ha? Tja, så lenge det ikke er sport, så kan det jo være det samme. Men jeg håper jo at det er enten geografi eller historie der. Ok. Naturligvis. Geografi er der. Det liker jeg å høre. Ok. Ellers så får det gå som det går. Jeg kan litt og mye. Så vi får bare se hva spørsmålet blir, rett og slett. Det er sport blant de 5 også. Det likte jeg ikke så godt å høre. Nei. Vi har et emne som heter samfunn. Det er gøyalt. Det liker jeg. Ja. Min mor påstår alltid jeg burde vært statsviter, så kunne det kanskje vært interessant det også. Ja. Natur og vitenskap, da? Ikke fullt så sterk, men noe har vi plukket med oss. Den 5. er litteratur. Den har vi også gjemt til deg. Litteratur, jeg leser fryktelig mye, og gjennom jobben min så støter jeg på mye type litteratur. Ja. Så jeg er ikke fremmed for det, men vi får se hvordan det går. Den som fulgte oss i går vil huske at Stig ikke bare følger litt med, han hadde jo et lite foredrag rundt nesten hver eneste oppgave vi ga han. Og vi får nå se nå, Stig, for nå skal du få lov å velge. Først skal du få nå plukke din eksamensoppgave. Emnet er som følger. Velg en bokstav. Vel, da får vi bare gjette vilt ut i luften, og jeg sier bokstav C. Jeg tror jeg kan glede deg med å si at det er geografi. Det var godt å høre. Geografi skal du opp i. Det lever du godt med. Det har jeg ikke noen problem med. Nei? Jeg liker å reise, og jeg liker å følge med på hva som skjer rundt i verden, så geografi liker jeg. Ok. Da bare krysser vi fingre.
Emnet for din eksamen i kveld er geografi. Det slår litt tøffere pulsen nå, både på meg og sannsynligvis deg. Ja, nå begynner det å bli alvor, det kjenner jeg. Det som er reglene i eksamen, Stig, er at nå teller klokka ned fra 30 sekunder. Det betyr at også pengesummen din, 420 000, teller ned fra klokka starter. Hvert sekund koster deg 13 000 kroner. Klarer du ikke innenfor tidsrammen å svare rett, så går du ut herfra med 30 000. Det er også penger. Det er også penger til de grader. Sofa, det? I hvert fall. Ja, det er det. Så jeg skal ikke foregripe begivenhetene noe annet enn at du må tenke deg nøye om. Du trykker på skjermen når du mener du har det rette svaralternativet inne. Mm. Og da stopper vi samtidig klokka og pengetrillingen. Og så får vi se hvordan dette ender. Føler du deg rede? Så rede som jeg kan få blitt, tror jeg. Mm. Du skal opp i et emne du liker godt, og da setter vi i gang, Stig. Tvi-tvi og lykke til. Hjertelig. Her er alternativene. A. Oridsjøen. B. Bådensjøen. C. Prespassjøen. D. Peipussjøen. Og E. Skådersjøen. Spørsmålet er: hva heter Balkanhalvøyas største innsjø, som ligger på grensen mellom Albania og Jugoslavia? Du har stoppet klokka på E. Du har 407 000 kroner. Og rask. Ja, det var ikke så ille som jeg trodde når disse sjøene kom opp. Mm-hmm. Fordi Balkanhalvøyas største innsjø mellom Albania og Jugoslavia svømte jeg i for 14 år siden. Ok. Hva heter den? Den heter på lokalspråket Skadersjøen, eller som vi sier Skådersjøen. Ok. Vil du bli overrasket hvis jeg sier noe annet? Ja, det vil jeg. Det står om 407 000 kroner. Toppremmen er 420, men de 13 de kan du heller skrive av som et eller annet? Ja, vi får ta det på underholdningskontoen her, tror jeg. Ok. Stig, du har E som alternativ. E, Skådersjøen. Du er 407 000 kroner rikere. Gratulerer! Ja. Nå slår pulsen veldig fort. Du, spør du meg, så var dette en ganske tøff nøtt. Ja, den er, det er vel ikke noe som enhver ville kunne svart på. Jeg var heldig som har vært der. Vi har jo ikke sjekket alle de badevannene du har vært i. Det har vi ikke. Men der har du badet, altså. Ja, der var jeg på ferie med familien i 87, når det fortsatt var Jugoslavia. Okay. Og min far ble da faktisk oppbrakt av en politigutter fordi at han svømte for langt ut på grensen. Ok. Det kan ikke være tilfeldig at du i dette programmet har svart 13 av 13 rett. Hvis det skal gi noen mening i å si at eksamen er bestått, så kan jeg i alle fall si det om deg, Stig. Så nå foreslår jeg at du tar med deg summen, kjøp deg sofa, ta deg ferie på Tenerife eller hvor du vil havne, og gjør hva du vil. Det er din dag i dag. Du er 407 000 kroner rikere. Tusen takk for at du var med. Eksamen er bestått. Gratulerer. Takk for meg. Den ene eksamenskandidaten går ut i høstnatten litt rikere, det vil si veldig mye mer rik og lykkelig. Vi ønsker Stig lykke til med pengebruken. Vi fortsetter torsdagen med komedie i Spin City straks her på TV Norge. Eksamen ser du igjen i morgen til samme tid klokken 18.30.